Foreningen for Mosjøens Forskjønnelse var dannet i 1888, så den faktisk, jeg tror den gamlere enn dette huset her. Tror jeg. Jeg tok meg et lite sånt bilde her, som viser den stemningen som vi håper vi kan få langs skjermen. Også på Fjæresjø. En liten sånn idyll. Da skal jeg legge på et lite bykart og presentere det som vi kaller for elvepromenaden. Det er en visjon som byens befolkning synes jeg skal ha. Det vi ser før oss, det er jo at du har jo Mosåsen oppe her, at du skal kunne gå fra Mosåsen, og så langs skjerva, hele veien her og på denne siden helst, og kom ned forbi Statoil-stasjonen, og så gå ned mot Sjøsiden senter. Fortsett oppover Sjøgata, opp Parkveien, forbi Salsdaget og over denne gamle øybrua. Og så kunne gå ned langs Vestøyen, og så over, og så det blir å lage litt av slippet. Mye av dette er faktisk etablert, sånn at det går på å få hengt sammen de her stiene som nå er laget. Man mangler altså en slags kontinuitet i dette. Da vil jeg Oppdal komme litt nærmere inn på når han viser skjerva. Vi synes også at skjerva, spesielt i fjor sommer, var trist å se på når det var Fjæresjø. Det var nesten ikke vann. Du kunne gå over skjerva med trysko uten å bli våt. Så da har vi tenkt å gjøre noe med. Og da overlater jeg ordet til en Oppdal, så får han dra dere gjennom det konseptet som NV har laget her. Vær så god, takk. Ja, navnet er Vebjørn Oppdal, jeg jobber i NV. Faktisk kontor her i Nord-Hergen. Jeg må si en ting, han Torbjørn Sparby, faktisk iallfall ikke han til å komme i dag, og han har en del betenkeligheter med den reguleringen som nå NV har laget her. Det går på avløp. Det har med at grunnvannsstanden kan øke. Så teknisk etat må se nærmere på de planene som vi nå legger frem. Vær så god. Spesielt i kombinasjon med
med fjære sjø. Før så var det så veien han bygde la med E6 og sånt, så la de gjerne det i kombinasjon på det helt verdeparten, ja. Og det var enkelt å bygge vei helt utpå. Det var store områder som kunne brukes i andre sammenhenger. Og i dag så er det helt annen ordning til å bygge veier helt ut på verdeparten, så det er noe som en prøver å unngå. Så hvis den E6-en har blitt bygd i dag, så er det sannsynligvis en grad av løsning på den. Elva er jo et vassdrag er jo regulert. Det er jo en vannforsyning til kommunen og kraftfunksjon oppe ved Havfors. Pluss at Elgem tar jo vann i setter uttak i vassdraget. Men det er ikke noen sterk regulering, så elva er nok ikke noen vesentlig endret ut ifra sett den vannføringen som har bestandig hatt. Men nå er det relativt tøft i Flo og Isvang. Spesielt vinterskiv til forhånd, så er det jo veldig det var store krefter liksom, når du først satt i gang. Og vinteren 2002 da, i Flommen der, så var det jo så vidt at det var klaring under brua på E6. Så en litt verre situasjon da, så hadde du faktisk kunne fått problemer i spesielt området mot Gipperon. Så det var kritisk. Og relativt store høydeforskjeller da oppover i vassdraget, så det betyr at når det er nedbør og sånn, så kommer det relativt fort. Men den planen som er laget nå, det går på 12 stykker lave terskler fra den øverste og den i området der. Og så er det fordelt nedover til utløpet i den nederste, er vel 50 cirka området utenfor sjøsiden setter. Vi kan se litt, gå gjennom plassering av det. Vi har utløpet der, og så har vi også terskel nummer 1 er forhold der. Det er å komme med innspill og eventuelt flytte den litt lenger oppover, cirka rett ut for rundkjøringen. Terskel nummer 2 er da ja, det blir et stykke ned på brua. Så kommer det 2 terskler tett da like oppstrøms i jernbanebrua. Så har vi noen 100 meter opp. Og den 5. der. De er lagt på punkter der elva har et markert åpning i stedet på åpnet, for der får du en effekt på vannspeilet i en vest strekning oppover. Unnskyld at jeg spør, men jeg er sikker på katter som jeg må spørre. Ja. Når du har et 5-tall og 6-tall, er det meningen at det er navnet der det er? Nei, det er altså nummerering av tersklene er fulltrekk oppover. De har totalt 11 oppgaveuniteter på tersklene her. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Så de er kun nummerert. Ja, sånn at vi var så feil. Det var et litt dårlig kort nå, så det var ikke helt enkelt. Hva? Kortet er jo ikke noe god kvalitet også, det... Det var kanskje for det, så ikke så skolert og sånt. Nei, men... Det er da i profilen som er sett på siden av verden. Det tversnitt av ferskeren som foreslås bygges. Det betyr 30-40 cm heving på oppstrøms. Elva går altså nedover sånn. Og så er det da å legge litt grove sten som du bygger opp høyda med. Og litt grove sten for å ta denne høydestrangen, for det får vannet øke hastighet og har en gravende effekt på nedsiden. Også en tanken å bygge på en måte der, at du tar spranget på en mer rett ned, med eventuelt en litt større sted som du plasserer på en måte. Det er små konstruksjoner, 30-40 cm, det er fortsatt lite lav høyde, og det vil ikke få noe sånn hydrauliske krefter bak en sånn lav terskel. En slukjern i elva når det er flom? Ja, så det er høyt å dra med konklusjonen. Nei, det står under seg, altså. Flom er jo der oppe. Jeg tror det er veldig godt. Og det er jo sånn at bygger vi en terskel ved overgangen, eller brua i 6 der, så har det effekt av oppover et stykke. 100-150 meter. Hvor det kommer 30 meter nedfor, så har det ingen effekt. Så det kan være lokale variasjoner når det er problemet med avløp i byen. Nei, vi ser så. Vi snakker jo nå om overvannsproblemer, og etter som jeg forstår, så er det jo på nyere at det har vært størst problem. Så det må jo mange starte nederst igjen og så bygge seg opp. Og du sa vel også at det her er ikke snakk om å bygge alle med en gang. Så hadde du 4-5. Det stemmer. Vi har ikke mer forespørsel. Og hvis vi starter nederst, så tror jeg ikke at det trengs så voldsomt lang saksgang for det. Den fersken oppe på Kittemoen, det er den som vil skape problemer, det skal bli problemer. Men nå er det jo gjort veldig mye for å ta ut årene fra Nive. Det er jo en svær kompensasjon og veldig stor rød som ligger langs denne situasjonen. Det er jo størst ferdsel nederst i øynene. Du har de fleste ser seg. Så det er klart at fra et sånt forsømmelsessynspunkt så vil jeg jo ha størst effekt nederst. Men jeg tror rett i at teknikerne ser på det også. Det som er viktig er at vi har et engasjement for det, og at vi ser mulighetene kanskje aller helst langs skjerba her. Og så kommer vi til gravplassen og gått bortover her til kirka og ut, og så kommer vi ned mot Statoil og så ned mot sjøsiden. Så vi lager en kjempeflott trasé. Når det gjelder de her demningene, så kan man jo også for seg at man lager tilkomst for rullestolbrukere og fiskeplasser. Faste fiskeplasser og kanskje grillplasser, benker og utnytter den håndmålen altså. Men egentlig er det jo veldig dumt at de som har regulert dette området, og egentlig må du tenke på hvor framsynt de var de som laget den opprinnelige byplanen, at de tok med seg skjerpa som en del av bybildet. Det er jo egentlig litt rart. Og så er det jo synd at ikke riksveien ble bygd litt senere, sånn at den var dratt litt ifra Alicante, så at man kunne hatt en trasé for
for joggere og turbrukere ned mot elvekanten. Hvis vi gjør det der, så tror vi at faktisk har Europas lengste elvepromenad. Og da må vi nok skjøtte i turistsammenheng. Men aller viktigst at det blir trivsel for folk som bor i byen. Jeg tror det er sånn at veien går fremover. Når det er andre dømmer som i dag har skjedd, altså de siste etappen. Så den var jo en voldsom storm imot med underskriftskampanje og jævlig avgang til en person. I dag så tror jeg at de fleste gjennom det der var veldig fint. Ja, det er fantastisk fint. Altså, den promenaden fra Statoilstasjonen til Sjøsiden er jo kjempeflott. Så det er noen ting som man kan hovedbry med, faktisk. Ja. Så går det bra. Ja. Forandring er ondt for mange. Ja. Det er en ting som jeg er litt bekymret for jeg har sett litt tendens de siste årene når vi lager vei på det der. Og det er at når du kommer et stykke opp i Skjærgård, så finner du en litt sånn naturtype som er ekstremt sjelden i dag. Og det er en sånn flomskog. Og hvis du fer opp rett ned før, hva heter det? Havfors, Helge Havfors, Skjærstad. Den siden av sjøen som kom inn i en sånn tropisk langskog, i hvert fall som kvelds av det her. Og sånn skog er veldig lett for det er liksom bare ord og ja, som sekunder skog og blir fjernet i forskjønnelsens himmel. Så det er ikke bra. Det tror jeg det skal en være veldig oppspå når en tar seg opp langs med elven. For nå har vi riksveien spist veldig mye av den her brøden som er. Og det er forebyggelig til det der, og det vil jeg si igjen. Jeg tror jeg skal være veldig konservativ i forhold til at en lar det som er for så vidt urørt stå urørt. En lager et maskin, en går ikke løs og Det er ikke bestandig at kultivering er forsømmelse. Det er ganske fascinerende å gå inn i sånn. Det er også fisket som gudunge øverst oppi skjærene mot kraftstasjonen. Vi hadde lange vannbestemmer, vi hadde røpt opp ørreten, og det forsvant gjerne i den der kraftskogen, så vi fant den aldri igjen, men det var noen annen sak. Det du nevnte om forholdene like ved kraftstasjonen, det er jo kanskje noe som kraft kan ta med seg, for det er jo kanskje ikke noen store ting som skal til, eller bedre forholdene. Nei, jeg har sett det ligger jo veldig mye stor stein i elva, og jeg tror at den kan oppnå utrolig mye mer med å arrondere den litt i sikksakk og litt i rette på sommeren, så lager den egentlig litt naturlig. Lager den til rentekulpen. Larsen, sikkert gjør det. Og da er jo god adkomst også, så kanskje du sier det. Hva er det helst i det? Ja. Ja, det var kjempegøy. Det var noen tvil om det, og det var nærmest tragisk. Jeg tenker på hver jeg kjører nå, som jeg skjører meg til å vise dem at hver bestyr har vært videre med gang med. Men nå blir det jo, kanskje jeg husker jo protestene mot turneringsøy, som du sa her. Du legger seg på elverøyden der også. Da var det en aksjon og folkemøte på kulturverkstedet, husker jeg, og så slapp vi det da. Men spørsmålet er, hvor langt har kommet inn av planene med nærmere-promenaden? Dette protesterer jeg stadig, som bor på Ernebakken der, og den der grønne på sjueren der, for eksempel, der kunne veien ha fortsatt der, fra Gamla og nedover langs, og så henger det et stykke med 6-en, altså litt lenger opp.